I denne økten skal vi se på hvordan vi kan bruke Excel til å lage diagrammer. Vi har her et tenkt eksempel av en klasse på 23 elever som har fått disse karakterene. 2 elever har fått karakteren 6, 8 elever har fått 5, 7 har fått 4, og 3, 2, 1 og så videre. For å lage et diagram med disse dataene tar vi først og markerer de dataene som er interessante. Jeg markerer her kun tellingene. Så trykker jeg på Sett inn-fanen her oppe, og her kan vi velge type diagram. Det vanligste for denne type data er å velge et stolpediagram. Her er det også flere varianter av stolpediagram, men et vanlig 2D-stolpe er greit i denne situasjonen. Og slik blir da diagrammet seende ut. Legg merke til at dette er ikke bra nok til en besvarelse på en prøve, tentamen eller eksamen. Blant annet så er diagrammet direkte feil. Hvis vi ser her nederst, så stemmer det jo ikke at 2 elever har fått karakteren 1 og ingen karakteren 6, så Excel har gjort noe galt her. Hvis vi trykker på denne aksen her nede og velger Merk data, så kan vi endre disse såkalte kategoriakseetikettene. Og det gjør vi her på den vannrette kategoriakseetiketten. Trykker Rediger og dette feltet. Så kan vi i regnearket vårt markere de verdiene vi vil ha der. Om dette er tall eller tekst, gjør ingenting. Trykker på denne knappen igjen og OK. Og nok en gang OK, så vil vi se at 2 elever har fått karakteren 6, 8 elever fikk 5, og så videre. Men fortsatt er det ikke bra nok. Denne her, serie 1, hva sier det oss? Det er en forklaringstekst, den kan vi endre eller fjerne. I dette tilfellet hadde det kanskje vært greit å fjerne den, men i andre tilfeller hvor vi har flere serier, det kan være at vi hadde hatt flere klasser som vi talte opp karakterene for, så er det veldig viktig å ha de der. Du kan endre denne ved å trykke på den og merk data, og her trykke serie 1 der og rediger. Her kan man skrive karakterer, eller man kunne kanskje ha skrevet klassens navn og OK. Da kommer det også opp en overskrift. Den bør være noe annet enn hva navnet på serien er. Matematikkkarakterer, for eksempel. Vi begynner nå å nærme oss et resultat. Men fortsatt så bør vi ha informasjon om hva disse tallene her er, og hva disse tallene her er. Navn på aksene. Det kan vi få til ved å gå opp her. Vi har trykket på diagrammet. Vi går opp på diagramverktøyfanen og trykker oppsett. Der har vi valget under etiketter. Så har vi aksetitler. Titel på primær vannrett akse. Kan velge mellom ingen, som det står på nå, eller titel under akse. Skriver inn karakter, og vi trykker titel på primær loddrett akse. Og skriver inn for eksempel antall elever. Diagrammet er nå ferdig. Det kan være greit at dere leker dere litt med det å lage diagrammer. Excel har ekstremt mange valg, som dere jo også så her. Vi kan endre stilen på det. Vi kan gå her og få mange typer diagrammer. Og det kan være greit å ha prøvd seg litt ut på hvordan det ser ut. Men husk en ting, det er at dere ofte skal skrive ut fra Excel, og dersom dere gjør mange fine løsninger, så er det ikke sikkert at det ser like bra ut på papir.
Denne standard 2D stolpediagram er noe av det som ser best ut. Pass også på eventuelt fargevalg. Dere kan sette opp Excel til å bruke svart-hvitt i diagrammene, og det kan være lurt ved utskrift.